2. juli 2022 satte Lars Thorsen fyr på Koranen flere steder i Oslo. Thorsen er leder for organisasjonen Stopp islamiseringen av Norge, også kjent som SIAN. Hendelsene ble filmet og livestreamet på nett. Thorsen kjører så ut på E6 ved Mortensrud, der en grå bil har lagt seg på hjul. I bilen sitter to kvinner. Hele bilen blir ødelagt nå. Ja, det går bra. Det som så skjer blir filmet både fra innsiden av den jagende bilen og av bilister bak. Både kvinnen som satt bak rattet og kvinnen som var passasjer, men som eide bilen, er tiltalt for grov kroppsskade og en rekke andre lovbrudd. Saken kommer opp i Oslo tingrett tirsdag 9. januar. De fornærmede er Thorsen og de fire andre som var i bilen hans.